God morgen. Jeg har vært og spist frokost. Hva? Håret mitt. Jeg har vært og spist frokost. Og nå sitter jeg egentlig bare og venter. Første timen min er i dag klokka 10. Da skal jeg ha felles sittende gym. Det var jeg med på tirsdag nå, og det er faktisk veldig bra trening. Og så rett etter det, klokka 11, så skal jeg på felles avspenning, som jeg også var på tirsdag. Og så er det lunsj. Fra 1 til 2 så er det felles klatring, så da skal jeg prøve meg i klatrevegg for første gang. Prøve er hovedordet her. Og fra 2 til halv 3 så har jeg time med fysioterapeuten min, og så er det helg. Det er veldig rart å tenke på at jeg har vært her, la oss kalle det en uke allerede. Helg er jo ikke over enda, men at uka er ferdig. Tida går faktisk veldig, veldig fort. Men jeg har jo på en måte noe å gjøre hele formiddagen og litt frem til middagen, liksom. Så den tiden går veldig, veldig fort. Det er litt deilig. Og det er også litt deilig å ha det, la oss kalle det travelt. Jeg har jo pauser innimellom, for jeg kan ikke få gjort ting hele dagen. Da tror jeg beina mine hadde dritt, ja. Men nei, det er planen for dagen i dag. Jeg kommer jo til å sjekke inn sånn innimellom. Jeg kommer til å fortsette å gjøre det. Jeg vet at kanskje det blir litt kjedelig fordi jeg bare prater, men jeg får jo ikke filma det jeg driver med sånn sett. Men det kommer til å bli veldig gøy for meg å ha dette å se tilbake på også om et år, to år, og huske hva jeg har drevet med. Jeg tror jeg filma det her om dagen, men jeg fikk et tips på et sånt informasjonsmøte vi var med, eller på det målmøte jeg var på tirsdag, så ble vi anbefalt å skrive dagbok fra oppholdet. Så det har jeg begynt med, så dere så meg sitte og skrive her om dagen i vloggen, og det var det jeg drev med da. Så nå har jeg skrevet for alle dagene hittil, så da, i går så skrev jeg, nei, jo, i går skrev jeg ganske mye. Så det skal jeg gjøre, for da har jeg også det, men da har jeg jo vloggen i tillegg. Dagens første treningsantrekk er bare joggebuksa og en genser fra Zara. Joggebuksa er fra Hense Maurits. Siden jeg skal nå på sånn sittende gym og avspenninga, så tar jeg ikke på meg treningsbuksa. Men den skal jeg ha på når jeg skal klatre etterpå. Jeg kommer ikke over at jeg kanskje skal klatre etterpå. Vi får se hvordan det går. Men hei og hå, nå går vi videre til, eller videre, nå starter treningsdagen. Jeg har også på meg en sports-BH fra Hense Maurits. God morgen! Det er fredag, snart helg. Mamma har jo bursdagdag, så vi får besøk av henne etterpå og skal spise middag sammen. Og så skal vi også se på den nye sesongen av, eller ny og ny, men det er jo en ny sesong, men det er ikke nye folk. Denne jubileumssesongen av Hver gang vi møtes begynner i dag. Noe som jeg gleder meg veldig til. Jeg og Petter ser jo på det når det går vanligvis. Og jeg gleder meg veldig til denne jubileumsversjonen når det er artister som har vært med tidligere som skal være med igjen. Så det blir veldig bra. Petter har også hentet vannflaska mi til meg i dag, sånn at jeg har vann her inne. Så jeg får meg nok drikke, så det er veldig snilt. Ja, så nå sitter jeg bare her og venter til Petter har lunsj. Dette er liksom oppholdsplassen min for tida. Ikke bare når jeg skal sove, men fordi Petter har hjemmekontor, så liker jeg ikke å fly ut i stua og drive og forstyrre årene når han skal snakke i jobbtelefoner og sånn. Så jeg har min trusty fritidsaktivitet, som jeg holder på med. Så jeg får brukt hjernen litt samtidig. Har funnet fram og delt opp en del ting som vi trenger til denne indiske retten vi skal lage i dag. Sånn at det er klart når vi skal begynne å steke. Så alt er måst opp og klart. Eller nesten alt da. Sittende gymmen var tøff i dag, men han varte også lenger enn den jeg var på tirsdag. Men det var godt. Jeg merker det bare i kroppen at jeg er sliten etter treninga i går.
Men man presset seg gjennom det, og det gikk greit. Avslappinga, eller avspenninga heter det, har blitt min nye bestevenn. Herregud, det er så fantastisk deilig, og jeg får det til, og det forventer jeg ikke. For han snakker jo ikke gjennom noen pusteøvelser, eller du skal forestille deg at du puster inn med det ene neseboret og ut med det andre. Og når du puster inn, da, så skal du puste inn kald luft og ut varm luft. Og helt seriøst, det kjennes sånn ut, og jeg vet jo at det er jo bare hodet mitt, men jeg får det til, og det forventet jeg ikke. Så det er faktisk veldig, veldig deilig. Nå sitter jeg bare og venter på at klokka skal bli 12, så jeg må spise. Klokka nå 11:50, for jeg er skikkelig sulten. Så, lunsj. Men jeg tror jeg kan gå bort nå. 10 minutter er ikke så farlig. Maria hadde kjøpt noe, eller bestilt seg noe fra den nettbutikken her. Her om dagen, og så synes jeg, for det første, så synes jeg det er et genialt navn, Petter og Pia. Og det er jo selvfølgelig, på grunn av jeg er gift med Petter, og Pia er tvillingssøsteren min. Men jeg gikk inn på nettsiden deres, og så så jeg det at de hadde utrolig mye fint. Og så hadde de litt salg, så jeg fikk kjøpt et par ting som jeg tenkte jeg skulle vise frem. De sender også med sånn kjempesøtt kort. Det første jeg kjøpte var en ullbody, for det er en av de tingene som vi mangler til lille gutt. Det her er da, det er beinet mitt. Tjoho. Ja, en ullbody med litt sånn naturmotiv. Det her, jeg tror jeg kjøpte den i størrelse 50. Ja, for det er det jeg mangler, holdt jeg på å si. Så er det sånne knapper her som man kan vie ut halsen da. Så og så knapper i bånd. Så jeg synes den her var kjempesøt. Virker så liten. Herregud, det er skikkelig rart. Men uansett. Så fant jeg den her, og måtte jo bare ha den med av åpenbare grunner, holdt jeg på å si. Den her tror jeg betalte rundt 120 kroner for. Den her kostet vel rundt, enten så var det rundt 80 eller rundt 60. Men det er da også i størrelse 50. Den her virket mye, den er mye større enn den ullbodyen. Så det er jo litt sånn merkelig kanskje, men da har den jo bare lenger. Men det er da med pandaer på. Det er pandaører til og med her. Veldig søtt. Det er også en lomme med en sånn trykknapp på, men det er ikke noe trykk på andre siden. Så jeg vet ikke om det er kanskje sånn at du kan feste noe sånn smukksnor eller et eller annet i det. Jeg vet ikke. Det er i hvert fall en sånn trykknapp og ikke noe på andre siden, så hvem vet hva den skal trykkes i. Og til den, så hadde de også bukse. Har du sett noe så søtt? Igjen, lomme. Men, nei da. Har du sett noe så søtt da? Kan du liksom ha på den her, så skal vi se hvor mye den her egentlig kostet. Den kostet egentlig 130, og den her kostet egentlig, hva skal jeg se her, skriver jeg da? Den her kostet egentlig også 130. For jeg vet jeg betalte 65 for den ene der. Jeg tror jeg betalte 65 for buksa, og 85 eller noe sånt for bodyen. Men jeg synes i hvert fall det var veldig søtt da. Da har jeg spist lunsj. Det var pizza i dag, og det smakte veldig, veldig godt. Vi kunne få kake også, men jeg valgte å ikke ta kake, for jeg ble ganske mett av pizzastykket. Nå er det 40 minutter til jeg skal ut og klatre. Jeg vet ikke hva jeg syns. Han ene som jeg sitter på bord sammen, han sa at han skulle komme og filme meg, for dette måtte han ha på video. Pluss at vi har også nå blitt enige, vi tre som sitter på bord, at hvis jeg ikke dukker opp til middagen, så vet de hvor de finner meg. Et annet sted på den veggen. Jeg må si at jeg er litt spent på om dette kommer til å gå eller ikke. Men vi får se. Hvis ikke det går nå, så skal jeg prøve flere ganger. Jeg skal ikke gi opp hvis ikke det går i dag. For det har fysioterapeuten min sagt at da skal jeg få muligheten til å prøve en annen gang. Da har jeg vært og klatret, og hei og hå. Det gikk bedre enn jeg trodde. Jeg undervurderte hvor sterk jeg er i armen. Så jeg fikk hjelpa til mye mer med armen, noe som vil si at bena fulgte litt bedre etter. Veggen er 4 meter høy. Jeg var aller første som klatret i dag, for note to self, ikke bli først ferdig med å gjøre deg i stand.
For da roper de derfra med en gang, og jeg bare, ho, ok, greit, vi kan begynne, vi. Jeg har jo veldig høydeskrekk i tillegg, så det var ikke nødvendigvis bare bena som gjorde at jeg var spent og grua meg. Men jeg er så glad for at jeg prøvde. Jeg har blitt satt opp på klatring igjen til fredagen, så jeg skal klatre da også. Forhåpentligvis så kan jeg kanskje komme meg til toppen innen jeg skal reise hjem om 3 uker. Men jeg har en sånn mestringsfølelse akkurat nå, og jeg er faktisk stolt av meg selv. For selv om jeg ikke kom helt til toppen, så kommer jeg kanskje 1,5 meter opp første gangen jeg prøvde. Og når jeg kom ned, så var jeg helt skjelven. Jeg skalv over hele meg. Litt fordi jeg var redd, men også fordi jeg var kjempesliten, for det tar styrke. Og så fikk jeg lov til å sitte og slappe av litt, så jeg satt og pratet med en annen fyr som også skulle klatre. Og så spurte hun om jeg hadde lyst til å prøve en gang til, så jeg bare, ja, jeg vil gjerne prøve en gang til, men jeg ville vente litt lenger, så jeg ventet litt til. Og så prøvde jeg en gang til, og da kom jeg cirka 2 meter, cirka halvveis opp, for da kom jeg lenger opp. Så forbedring, men det var så utrolig gøy, og kjempeskummelt, men utrolig gøy, og jeg storkoste meg, og jeg har litt sånn treningstimer med sånn idrettspedagog neste uke, og hun kan jeg klatre sammen med, hun var en av de som var der i dag, som jeg klatret med, så vi kan klatre vi også hvis jeg vil det på de timene. Så det kan hende jeg får øvd meg enda litt mer. Men det var utrolig gøy. Og det var... Ja, nei, jeg, som sagt, jeg trodde ikke jeg kom til å klare... Jeg trodde jeg kom til å komme en halv meter over bakken en gang, ja. Så dette var veldig, veldig moro. Frem til Petter var ferdig på jobb, så har jeg bare ligget i senga og løst sudoku. Nå sier det sagt, ellers så klarer jeg ikke å si det. Jeg har også begynt å skrive ned alle som har meldt seg på giveawayen for disse pakkekalenderene som vi gir bort, som vi la ut på onsdag. Fordi det er en del noen, noe som er veldig hyggelig. Men for at jeg skal kunne ha ordentlig oversikt, så skriver jeg opp de som har på en måte skrevet eller meldt seg på hittil, sånn at jeg slipper å gjøre alt det neste tirsdag, for da er jeg litt redd for å glemme noen og sånn. Så jeg har gjort det, og det tok overraskende lang tid. Men nå skal jeg begynne å lage litt brownies, fordi det er som sagt bursdagen til mamma i dag. Hun kommer og skal spise middag her, og jeg hadde lyst til å lage en dessert, og fant en veldig enkel oppskrift på brownies fra Møllern eller noe sånt. Jeg kan også linke oppskriften under her hvis dere også har lyst til å prøve. Nå vet jeg hvordan de smaker enda, men jeg antar at det er brownies, jeg antar at det er godt. Men jeg skal i hvert fall begynne nå med å måle opp alt jeg trenger til den oppskriften, og få slengt sammen den. Den skal stå i ovnen i, tror jeg, 35 minutter eller noe sånt, så jeg vet ikke om jeg kommer til å steke den før faktisk mamma er her og vi sitter og spiser og sånn. Så den er litt sånn lunka, for at selv om brownies går helt fint an å spise kaldt, så er de jo veldig gode også hvis det er litt sånn, litt varme. Så vi får se, men jeg skal i hvert fall lage oppskriften, eller røra, sånn at det er klart. Kveldsmaten på rommet i dag. Det er et rundstykke med kalkunskinke og gulost på.
Jonny har bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Nå har kveldsvakta nettopp vært her inne, og vi fikk prata litt. Og jeg tror ikke det er veldig lenge til jeg skal legge meg, for jeg er så sykt trøtt at jeg vet ikke helt hvor jeg skal gjøre meg. Jeg er så sliten. Og i dag har vært en ganske full dag med ganske hard trening. Så jeg har vært litt sånn wiped nå på kvelden. Men ny dag i morgen. Jeg tenkte jeg skal få inn en treningsøkt før mamma, Guro og Petter kommer på besøk i morgen. Så jeg skal stå opp sånn at jeg får spist frokost. Mattiden er litt annerledes i helga. Så jeg skal stå opp sånn at jeg får spist frokost, trene og dusje før mamma, Guro og Petter kommer. Og så skal den være her, og så blir det da... Det er tidlig middag her. Middagen er fra 2 til 3 i helga. Men jeg trenger ikke å gå og spise før si 3 da. Eller 3:15 for den saks skyld, men servere mat fram til 3:30. Så jeg kan jo hente mat 4:05 hvis det er sånn man gjør det. Men jeg tror rundt 3 kommer til å passe bra. Så derfor så sier jeg takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Da har mamma dratt hjem, og eller jeg har kjørt henne hjem. Vi har sett på Hver gang vi møtes. Det var en fantastisk fin episode. Vi er ikke 100% sikre på om vi har helt skjønt hvordan de har tenkt å gjøre det i år. Eller den sesongen her, fordi at det er noen som på en måte nå blir med videre, som skal være med i 2 episoder. Og så var det en som ikke sang, men fikk sin salg. Altså, det er litt sånn, ikke sant? Det er utenfor det vi er vant til, så vi har ikke helt skjønt henne enda. Men det er i hvert fall fantastisk mange flotte sanger. Hun, Kristel Alsos, ja. Hun sang jo den Sommerfugler i vinterland av Halvdan Sivertsen. Og hjelp, hun sang. Jeg så hun fikk 3 i VG. Han som anmelder sanger i VG, han... Det er ikke så ofte jeg er enig med en da, for å si det sånn. Men 3, det synes jeg var litt drøyt. Men nei, det var en kjempefin episode. Og det var veldig hyggelig å få spist middag sammen med mamma og feire bursdagen hennes. Når man først snakker om bursdager, så har Jonny bursdag i dag. Han blir 51 år. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og nå skal jeg takke for meg og gå og legge meg snart. Skal bare redigere vloggen først. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.